konger fikk sine kroner på alle seter. I dag skal kong Olav få en hyllest han sent vil glemme. På festningskaien går de kongelige stand fra kaluppen, mens ærverdige bryggen viser sine karakteristiske gavler over menneskefremmen. Bergens vakre hjerte, der kongen og prinsessen skal hylles av brudekorps, 6000 skolebarn, opptog av forskjellig slag, og tilskuere som er kommet fra de fjerneste vestlandsbygder på denne store dagen.